og velkommen til Wisdom from North, den nordiske plattformen for indre vekst og transformasjon. Jeg heter Janneke, og hvis du ny til kanalen, så kan du abonnere under, og så får du varsler om nye videoer med fantastiske lærere og mine egne videoblogger. Og i dag så sitter jeg her sammen med Lene Sofie Arnesen. Lene Sofie gestaltterapeut, hun også kursholder, og hun har hatt en praksis som hun har kalt hverdagsterapeuten. Og hun forfatter av denne populære boken, og spennende boken med en kraftfull titel som heter «Positive tanker bullshit». Hemmeligheten bak sunn selvfølelse, og det nettopp selvfølelse vi skal fokusere på i dag, Lene Sofie. Velkommen skal du være! Tusen takk! Jeg gleder meg veldig til å snakke med deg. Så hyggelig! Jeg har kost meg med boken din i julen. Og det var vanskelig å legge den fra meg, fordi at det var veldig mye som resonerte med meg der. Ja. Jeg synes det veldig spennende, denne diskusjonen med positive tanker og skyggearbeidet. Som ofte dukker opp i personlig utvikling og spiritualitet, egentlig. Så jeg veldig nysgjerrig på å høre dine perspektiver på det. Og dette her med selvfølelse, og hvorfor så mange kanskje sliter med det, hva som forskjell på selvtillit og selvfølelse, og hvordan vi egentlig kan vite om vi har en sunn selvfølelse. Men før vi på en måte dykker inn i alt dette, så har jeg lyst til å lære litt om deg. Fordi at alt dette startet jo med din reise. Det var ikke tilfeldig at du ble terapeut og forfatter. Ja, hvor startet det? Vet du hva? Det ganske lett å svare på. For det første som kommer da er at jeg har en veldig tøff mobbehistorie. Fra grunnskolen. Jeg lærte som veldig lite at å ha rødt hår og pregner og være veldig sensitiv var veldig feil. Så i forhold til de sannhetene jeg fikk på grunnskolen, så hadde jeg mye skam over hvem jeg var. Som jeg så i etterkant i voksen alder, fulgte mine valg og prioriteringer i forhold til selvfølelsen min. Sånn at jeg utviklet det å overbevise andre om at jeg var verdt å like og verdt å elske gjennom å være veldig flink gjennom jobben min. Være veldig ansvarsfull som mamma, som kone, som venn. Men likevel så var det et tema som hele tiden møtte meg, og det var avvisning. Sånn at det er starten. Også når jeg begynte å forstå at ting henger sammen med historien og hva jeg gjør akkurat nå, så skjønte jeg at jeg trengte hjelp, og det var veldig ukjent for meg. Så jeg søkte hjelp hos en gestaltterapeut i begynnelsen av 30-årene, etter et tøft samlivsbrudd. Sånn at, og da begynte jeg å se at det her, sånn som jeg har det, har veldig mye å si med historien min og i forhold til selvfølelsen min. Og gjennom det å ha fått så mye hjelp av min terapeut og så hva det gjorde med livet mitt, det kom store endringer i forhold til det at jeg begynte å verdsette meg selv for den jeg var, bearbeidet mange traumer. Så fikk jeg kjempelyst til å ta den terapiutdanningen selv, så jeg var ferdig i 2010. Så i 12 år nå så har jeg hatt full terapipraksis i Sarpsborg i Østfold, og jobbet med tusenvis av klienter for å hjelpe dem til sunn selvfølelse. For det faktisk hjertebarnet mitt å hjelpe mennesker til å se sin egenverdi. Og hvordan var det du følte dette med at du hadde da, en lavere selvfølelse? Hvordan følte det seg i livet ditt, i måten du da handlet og agerte på og var levde i livet ditt? Hvordan på en måte påvirket den deg? I ungdomsåret og tidlig voksen alder så målte jeg hele tiden verden gjennom at jeg var feil. Det var på en måte de brillene jeg hadde, så at jeg hadde mye skam, tørte ikke å bli kjent med nye mennesker, trakk meg veldig fort, drakk meg til mot i helga med venner, sånn at det var veldig mye som handlet om at jeg var helt feil. Det var veldig sterkt i meg da, så jeg var veldig, veldig ensom. Og det som paradokset var at jo eldre jeg ble, jo sterkere opplevde menneskene rundt meg, for jeg en fighter, altså en som virker sterkere enn jeg kanskje inni meg da, når jeg ble utrygg. Så jeg følte meg jo veldig misforstått og veldig avvist.
Så ja, mobbehistorien den satte preg på livet mitt i veldig, veldig mange år. Og selvfølgelig så er det en ting av mobbehistorien, men hvordan du på en måte fortsetter med den måten å være på, da, som igjen bekrefter det å bli avvist. For du får jo nye erfaringer på det samme, ikke sant? Nettopp. Og du gikk jo også gjennom en separasjon, og det gikk også hardt inn på deg, og det var der ting begynte å endre seg litt, og du begynte å gå til terapi, og skrive en veldig vakker seanse om, altså skriver om i boken, en seanse hvor du lyttet, eller du hørte en indre stemme, som spurte deg om du egentlig elsket deg selv. Det var veldig sterkt. Jeg har ofte hatt en sterk stemme i meg, og ofte vært veldig sensitiv for ting du ikke kan se med det blotte øyet. Men denne gangen var det akkurat som den var så sterk så jeg ikke kunne undervurdere den. Sånn at det er veldig vanskelig å beskrive om den var inni meg eller på utsiden av meg. Jeg tror den var begge deler. Så det var liksom... Det var ikke noe, hva skal jeg si, det var nesten umulig å ikke lytte, fordi den var så sterk. Det var akkurat som jeg ble så varm også, jeg ble veldig varm inni meg, akkurat som det kom en sånn aksept at nå er det nok. Nå er det nok med avvisning, nå er det nok med å føle meg ikke elsket, og hva med å begynne å elske meg selv. Og det var nok ikke en tanke jeg hadde hatt så mye før, at det handlet om å elske meg selv. Så det var veldig, veldig sterkt, og det gjorde mye med livet mitt den søndagen. Nå er det jo sikkert mange som lurer på, ja, men hvordan klarte du det? Og du snakker jo også om det å være sin beste venn i boken, at du har blitt din beste venn. Du snakker om å ha en god dialog. Har du så litt tips om hvordan man kan bli sin beste venn, hvordan man kan elske seg selv? Ja, for jeg tror at det handler mye om å ikke være så opptatt av løsningen. For den søndagen så gikk jeg bort til speilet. Jeg fikk beskjed om å gå i speil og love meg å bli min beste venn og lære å elske meg selv. Jeg bruker sterke ord. Jeg liker å si elsker. Andre trives med å si å være glad i. Men i hvert fall det var... jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det. Jeg visste bare at jeg ga meg det løftet. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det. Men det som skjedde var jo at jeg begynte fra den dagen å minne meg på at er dette å være min beste venn, når jeg skulle ta valg her og nå. Ikke sant? Ok, å bli med de venner ditt, er det bra for meg? Eller er det kanskje greit å holde litt tilbake? Og så var jeg veldig til å søke kjærligheten, sånn at, og jo mer jeg jaget, jo verre ble det. Så jeg begynte å kjenne etter, hva er det jeg trenger nå? Er dette å være min venn, det jeg gjør nå? Så jeg hadde det med meg, så jeg tror nok den kraften jeg kjente i meg, den var med meg etterpå også. Sånn at jeg hadde det, var akkurat sånn, jeg ble holdt rett og slett på at nå skal vi gjøre noe annet enn det vi har gjort i mange år. Ja, og du har en ny ektemann også, har du ikke det? Ja, absolutt. Så jeg pleier å si det at jeg kunne skrive bok om hvordan finne kjærligheten, fordi at jeg letet så veldig der ute. Men den kom når jeg begynte også å gi meg selv kjærlighet, og det kan jo høres veldig klisjéaktig ut, men det skjedde veldig mye med måten jeg følte meg elsket på, og hvilke mennesker jeg la merke til etter den dagen. Det var andre typer mennesker, Så det er jo kjempespennende å se hvilken sammenheng det kan ha med hvordan du ser på deg selv og hva du møter der ute. Veldig interessant. Kanskje vi går videre inn i kjærligheten etter hvert, men jeg har lyst til å høre litt mer om selvfølelse. Hva er forskjellen på selvtillit og selvfølelse? Og hvordan vet vi om vi har en sunn selvfølelse? Altså hvordan det står til med selvfølelsen vår? Ja, det er et godt spørsmål, og det er kanskje ikke sånn veldig lett å svare på, men jeg tenker at hvis du tenker at selvfølelse handler om din egenverdi, uavhengig av hva du gjør eller er, om du er møkkalei en dag, har lite energi, men likevel så ser du verdien i deg selv, og kanskje har oppmerksomhet på hva trenger jeg i dag for å ivareta meg, så tenker jeg at du har en sunn selvfølelse. Men hvis du skammer deg, tenker at,
fy flate, hvorfor kan ikke jeg bare skjerpe meg? Jeg så dum, jeg burde være så mye mer energisk enn jeg Hvis du gjør det dag etter dag, så tenker jeg at du ser ikke din egenverdi, fordi at du måler den utifra å være sterk eller positiv eller energisk. Så en sunn selvfølelse tenker jeg handler om å ha god oppmerksomhet, god awareness på deg. Både det du tenker, men også hva som skjer i følelser og kropp, og hvordan du bruker sjansen din i møte med livet. For jeg sier jo, prater jo også mye om at jeg kan ikke gi god næring til selvfølelse uten menneskene og omgivelsene i livet mitt. Jeg er ikke noen boks, jeg blir jo til i møte med deg, og du til i møte med meg. Så da handler det jo også om å oppsøke mennesker som aksepterer og møter deg for den du også. Sånn at selvfølelse er ganske stort, og samtidig veldig enkelt. Og du sier da, det hjelper ikke å tenke positivt, eller i hvert fall bare positivt da. Nei, ikke bare positivt, fordi jeg, grunnen til at jeg hadde den tittelen, det var ikke for å angripe den positive psykologretningen, for den er mye mer nyansert. Den er basert på psykisk robusthet, håp, muligheter. Men det er den mannen i gata som har forenklet den sannheten som jeg reagerer på. At det som gjør godt er positivt, og det som gjør vondt er negativt. Og da blir det som å si at når jeg er lei meg så er det negativt, og når jeg er glad så er det positivt. Men da døtter du jo bort halvparten av deg som er like viktig i forhold til sårbarhet. Og som kanskje handler mye om hva du har behov for i livet. Så det er viktige og sunne signaler som du døtter bort, for du tror at du må skjerpe deg. Så den jeg har reagert på, den har jeg reagert på i møte med veldig mange klienter i terapirommet. Ja, fordi i denne boken, det du gjør er nettopp å dele historier med klienter. Ja. Jeg regner med at de har andre navn enn det de har i bøkene. Ja, det har de. Ja, det er veldig spennende å lese, fordi at man får jo veldig innblikk da, i andre menneskers verden, og føler seg ikke så alene med de tingene man baler med. Og det jeg føler er at det er mange her som prøver å være, altså, være perfekte, da. Jeber etter det jaget med å klare alt og få til alt, alt skal gå opp, og så er de slitne nesten. Kan du fortelle litt mer om dette, om positivt og negativt? Altså, hvordan, fordi at vi kan jo ikke ta ut, sånn som du sier, vi kan ikke ta ut det positive. Da svømmer vi jo bare rundt i alt. Altså, det blir vanskelig å snakke om det negative og positive uten å liksom bruke de ordene, men la oss si negativt og positivt. Vi trenger jo også å komme oss opp, og vi kan ikke bare være i synd og skam, og, ikke synd, men tristhet og alle disse tunge følelsene. Vi må jo også se mulighetene og sette visjoner for fremtiden og sånn. Men hvordan jobber du med klientene med nettopp disse motpolene da? Det er nettopp det at når du får hjelp, når klienten blir møtt, ofte så tåler jeg som terapeut mer deres følelser og for eksempel manglende energi enn de gjør selv, fordi de bebreider seg for ikke å være mer fornøyde, fordi de har det så bra med hus og barn og hjem, ikke sant? Og måler gjerne det psykiske utifra rammene rundt. Og det jeg ofte erfarer er at når jeg møter dem og aksepterer dem på hvordan de har det nå, så er det akkurat som noe roer seg. Og det er nettopp det at hvis du aksepterer at ting ikke er helt greit, at du kanskje er i en jobb du ikke trives med, eller du er ikke så god på å sette grenser, så kommer ikke disse motpolene så sterkt. Men jeg tror at hvis du fokuserer på å være positiv, så til slutt så pang, så kommer motpolen, og du kjenner på tungsinn, og du kjenner på lite energi, du kjenner på uro nettopp fordi at du har dyttet det bort, og da kommer det. Sånn at du unngår og du forebygger ved å romme begge deler i livet. Da kommer ikke de motpolene så sterkt, og derfor jeg er så opptatt av at vi kanskje skal prøve å ikke definere så raskt hva som er positivt og negativt når det gjelder psykisk helse. At ok, så er du forbanna, og det er greit, trenger ikke å være noe negativt ved det. Hva er det du trenger når du er så forbanna? Eller ok, er du sjalu? Hva er det du er sjalu på? Så du ikke er så redde for de vonde følelsene da. Jeg skjønner. Det er veldig interessant fordi at det er mange som snakker om de universelle lovene. Og en av dem er loven om polaritet. Og
jo det, og jeg har blitt veldig opptatt av det selv, skjønner du. Fordi at ja. Det er noe jeg har lukket øynene for før, på en måte, men nå har jeg blitt veldig bevisst på det, at jeg har dømt enkelte sider i meg selv, for eksempel at jeg skulle være superspirituell, og da ikke businessdame, for det gikk ikke sammen. Så jeg dømte det både i meg og i andre som tjente mye penger på det jeg kalte på en måte det å, ja, åndelighet eller healing og sånne ting. Og dømte det i andre også. Og så har jeg også forstått at det er polaritet i alt, eller dualitet da. Vi har kaldt og varmt og frem og tilbake, opp og ned og der oppe og her nede. Og det som er innenfor der oppe og omvendt. Så jeg har forstått verdien i mørket, og jeg tror også vi må se på mørket, altså, for å sette lys på mørket, for å se hva som er der. Da. Og når jeg har mer akseptert de sidene meg selv, min businessdame, så har jeg også funnet en mer balanse. Så det handler jo mer om den der balansen. Da. Det henger sammen, vet du. Du finner ikke lys uten mørket. Det gjør ikke godt uten vondt, så det henger sammen. Så hvis du kun fokuserer på ene biten, så slår det andre mot deg, fordi at det henger med det også. Ja. Sånn at det å se verdien i det, og ikke være så redd for det, da, så tror jeg at de blir mer robuste. Fordi livet går opp og ned. I boken så opplever jeg at det er mange som har skam. Skam, det er, tror jeg, en av de på en måte tyngste følelsene. Hvis vi snakker om energi, hvordan jobber du med skam i forhold til klienten dine, og hvordan kan vi selv jobbe med skam? Fordi at skam, det er jo noe som vi sitter veldig alene med. Det er nettopp det. Det at mennesker oppsøker meg som terapeut, eller andre terapeuter, da gjør de det motsatte av det som gir god næring til skam, og det er å dele. Det å gå inn i et rom hvor du vet det er taushetsplikt. For veldig ofte så er det mennesker som kanskje har holdt mye tilbake og holdt det inni seg og ikke tør å dele. Så det å kunne gå til en terapeut blir trygt for dem til å begynne med. Da. Og så får de erfaring med å dele sine innerste tanker og bli møtt på det. Så kan hende at hun tør å dele mer med sine der hjemme. Og det er antageligvis en av de beste medisiner, er at du får gode erfaringer på å dele, uten at du blir dømt, men blir lyttet til, akseptert, får støtte på hvordan du har det akkurat nå. Og det er det jeg synes er så fantastisk med oss mennesker, i hvert fall mine erfaringer, er at når jeg blir møtt, så er det noe som endrer seg. Hvis jeg skammer meg, og du møter meg på at, vet du hva, Lene-Sofie, det skjønner jeg godt at du har det sånn som du har det nå, Så endrer noe seg i meg. Skammen blir lettere fordi jeg blir møtt. Så det tenker jeg er, hvis du ønsker å jobbe med skam og holde mye inni deg, så handler det om, er det noen jeg kan stole på som jeg kan dele med? Og hva er jeg klar for å dele? Uten å tenke så stort, men det kan være nok å dele med noen du stoler på, at vet du hva, jeg skammer meg mye, jeg har bare lyst til å fortelle deg litt om det. Og så kommer det kanskje litt. Men det er... Det er den beste medisinen. Og apropos polariteter, altså motpolen til skam er å dele. Ja. Mm. Og det, jeg må jo si, det er jo ikke rart at vi går og bærer på skam. Jeg har jo sett noen Netflix-serier i det siste som handler om alt er jo skam og skam, og du eier jo ikke skam, og man må jo... oppføre eksemplarisk for å ikke bringe skam til familien og så videre, så det er jo noe vi bærer på som kultur. Helt klart, så det er ikke alltid bare vår egen, men det er også i generasjoner i forhold til hva vi bærer med oss av skam. Jeg tenker at vi skal heller ikke være redde for skammen, men det å begynne å se hva den gjør med deg, da, hvis du har mye annet, at vi skammer oss litt, det har jo litt med det etiske også å gjøre, at hvis jeg sårer noen, så tenker jeg at det er ikke usunt å skamme seg litt, men så begynne å dele og sjekke ut hvis det er noe du skammer deg litt over, men den der skammen over å være deg, at du hele tiden kritiserer deg, det er usunt, tenker jeg. Ja. Ikke sant? Det å kjenne at jeg strekker ikke til uansett hva jeg gjør, jeg kjenner på en skam, den er veldig, veldig usunn. Hva tenker du med de som kanskje er redd for å dykke ned i vonde følelser? Fordi de er rett og slett redd for
at de åpner et ja, et hull som de ikke kommer fra. Hvis de redd for å åpne et hull, så tenker jeg at da kan det hende at det ting de bærer, så at det lurt å oppsøke en profesjonell. For da tenker jeg at hvis de har frykt for det, så det antageligvis noe de har holdt lopp på. Men hvis du tenker at nå har jeg lyst til å øve meg på å være mer transparent, fortelle litt om vonde ting også, men jeg trenger noen å dele med som jeg kan stole på, så kan det absolutt være nok. Du trenger ikke å tenke så stort. Det det jeg opplever at mange som kommer til meg, de tenker veldig stort, har så store spørsmål, de eksistensielle spørsmålene, hvordan skal jeg jobbe med skam, hvordan skal jeg akseptere meg selv, men det å begynne med det som skjer her og nå, og stole på at det kommer gjerne litt lagvis da. Men har du mye traumer, så det jo absolutt lurt enten å gå til legen og snakke med legen din først. Fordi du vet det kanskje du har perioder hvor ting veldig tungt, men du tør ikke å dele, og du redd på hva som kan komme. Men svært sjelden så bare raser over deg hvis du begynner å ta tak i det, fordi du kan oppsøke noen som kan hjelpe deg. Du har metafor om en kjele. Som... Ja, ja. Det lærte jeg faktisk av en healer på mange, mange år tilbake. Men hun sa at en kjele, når du skal jobbe, la oss si du skal bearbeide ting da. Så noen ganger så det som det er fastbrent mat i kasserollen, så du må skrubbe for å få skylt ut. Det kan gjøre litt vondt å begynne å dele ting som du har holdt tilbake. Jeg var 32 år når jeg tørte å si i terapirommet at jeg ble mobba og gikk i detalj på historien. Det hadde jeg ikke gjort med noen før. For det var så skamfullt at jeg hadde blitt den som var utstøtt. Så det gjorde kjempevondt for meg, og det var mye veldig vond gråt. Jeg innledde boka med den forferdelige blodsmaken jeg hadde når jeg begynte å gråte hos terapeuten, fordi det var så gammel gråt. Så det gjorde veldig vondt å begynne med for meg, men det var trygt samtidig. Jeg visste at det var nødvendig. Og så kom det jo lagvis, ikke sant? Alt kom jo ikke på en time, det kom jo over tid. Så jeg tenker at... det at vi stoler på at prosessen går sin gang når du begynner med. Alt kommer ikke på 1, 2, 3. Det kommer ut fra hva du er klar for. Mm. Mm. Det er veldig interessant, fordi at jeg tror at altså det du snakker om, den gamle gråten. For jeg kan tenke meg at det har også slått ut, eller kan ha slått ut fysisk, sånne ting. Altså, når vi bærer på sånn gammel energi, så kan det gjøre veldig mye skade. Jeg tror det kan komme ut i smerter i kroppen, psykisk selvfølgelig også, men også mye fysisk. Det kan sette seg fast. For det er jo energi, og som du sier, en gammel gråt når det da kom opp, det er jo helt logisk at da skjer det en endring. Følte du en sånn lettelse etter det? Følte du en endring etter den gråten kom ut? Jeg følte en endring, og så var det når jeg... Det var jo mange år som jeg ikke hadde grått ordentlig for meg. Jeg kunne jo gråte for en film, men ikke når det gjaldt min sorg. Og når jeg var i terapirommet og ble møtt, for det var veldig uvant for meg å bli møtt og bli tatt imot, fordi jeg var vant til å være den sterke. Det var sånn jeg hadde overlevd. Men det jeg husker som var en av de der store konsekvensene av gråten, var at jeg begynte å tørre å se folk i øya. Jeg var veldig til å vike unna med blikket, for jeg var redd for å bli avvist. Så det husker jeg at det var veldig stort for meg, at etter at jeg hadde grått en del, så tørte jeg se folk i øya. Wow. Ja, og det var veldig spesielt, husker jeg. Det husker jeg akkurat som en ny verden åpnet seg for meg. Ja. Ja. Det er jo sårbart å se folk inn i øynene, ikke sant? Det er jo det. Det er makanter. Og så kan det bli avvist, så det var sikkert en måte jeg beskyttet meg på, men det skjedde etter mye gråt i terapirommet, så begynte blikket mitt å bli veldig direkte, tørt å se og bli sett. Og for meg er jo det å virkelig komme inn i sin kraft, ikke sant? Men det er en vei dit ofte. Du snakker mye om sårbarhet. Hvordan er jeg litt nysgjerrig på menn? Menn er jo absolutt ikke oppdratt til å være sårbare. Nei. Hvordan reagerer de? Og når du snakker om sårbarhet, hvordan kan menn åpne opp for sin sårbarhet som er blitt oppdratt til at vi skal ikke gråte, vi skal være sterke, vi skal være de som tar vare på
Ja, jeg tror at veldig mange menn er sårbare, men kanskje hvis vi tenker kvinner da, ikke alltid ser eller forstår fordi de snakker. Jeg er ofte møtt, for jeg jobber også som parterapeut, så jeg har ofte fått høre at han er ikke så god til å sette ord på følelser. Men det som er litt viktig å huske på da, utifra det i hvert fall jeg har lært, er at vi kvinner har et urinstinkt som handler om følelser og omsorg. Vi føder barn, og på en måte gjennom alle år så har det vært vi som på en måte har passet på familien da. Mens menn har vært, hatt jegerinstinktet, så logikken og det praktiske oppi hodet har vært sterkt hos mann. Så for eksempel så har jeg en sånn partime hvor hun sa, du ser meg ikke, sa hun til han. Og så svarte han, ja, men jeg har jo sluttet å jobbe overtid. Jeg ser deg, jeg har sluttet å jobbe overtid. For han så var det logikk. Og jeg tenker han var like sårbar han som henne, men han bruker et litt annet språk. Ikke sant? Så når jeg oversatte og fortalte at, ja, men hva legger du i å bli sett? Fordi at han opplever at, at han ser deg ved å prioritere deg og familien framfor overtid. Og da blir det sagt mer forståelig for dem, ikke sant? I forhold til at de mente samme ting, men forstod det ulikt. I forhold til at vi kommuniserer ulikt. Og det er selvfølgelig veldig forskjell på menn. Jeg har, de siste årene har det kommet flere og flere menn i terapirommet. Jeg opplever at de ofte er veldig sårbare og veldig gode på å sette ord på ting. Hvis du lytter og på en måte forstår ut fra hva de deler, og ikke på en måte prøver å være den kvinnen som setter veldig, veldig ord på følelsene, men møter dem på det som de deler. Interessant. Her tror jeg kvinner lærte noe nå. Ja, det er noe med det, at det er litt dårlig gjort av oss kvinner å si at han er dårlig på å sette ord på følelser. Fordi at han bruker kanskje logikken og det praktiske, men han har følelser han også. Det er bare at han kommuniserer på en annen måte. Jeg skjønner. Viktig. Viktig. Litt tilbake til selvfølgelig. Du snakker også om det å ta ansvar, sette grenser, ta ansvar for eget liv og behov. Av og til så kan det bli litt ord, ikke sant? Og så vet vi ikke hvordan. Ja, hva er mine behov da? Hvordan vet jeg hva mine behov er? Og jeg hadde en på Facebook i går, og da var det flere som skrev med en gang, ja, men hva med folk rundt meg liksom? Og er ikke det litt egoistisk? Hva tenker du om det? Jeg tenker at igjen det der at når vi begynner å stille spørsmål om behov, en ting er det primære behovet, men da tenker vi stort igjen. For det er jo noe med at begynne å utforske litt det som skjer akkurat i dag. At akkurat i dag så kjenner jeg at jeg er litt sliten i ryggen, jeg trenger å gå meg en tur. Akkurat i dag så er jeg litt sår, jeg trenger litt ekstra klemmer av min kjære, eller akkurat i dag savner jeg datteren min, så jeg tar og sender en FaceTime. Så det er noe med ikke lager så stor, for det, mange tenker, ja, jeg har behov for trygghet, men hva er det? Det er veldig stort. Det er verdier, og det blir litt stort når vi begynner å lete etter de store svarene, men det er også akkurat i dag, hva trenger jeg i dag? Eller i dag er jeg fit for fight, jeg trenger å finne på noe gøy sammen med en nær venn, eller ikke sant, at du øker oppmerksomheten på hvordan har jeg det nå, og hva trenger jeg nå. Og nei, det er ikke egoistisk, det er sunn selvfølelse, og jeg tenker at jeg har aldri vært et så godt medmenneske som etter jeg fikk sunn selvfølelse. Nå må du nysse, men jeg ble borte. Ja, så fint. Beklager, hva sa du? Du har aldri... Jeg har aldri vært et så godt medmenneske som jeg er i dag, hvor jeg faktisk har god oppmerksomhet på meg, og hvordan jeg har det, og hva jeg trenger. Så jeg tenker at det er heller motsatt. At med sunn selvfølelse så påstår jeg at empatien gjerne øker. Ikke sant? Hos et friskt menneske. Så tenker jeg at hvis du ivaretar deg selv og har god oppmerksomhet på deg, så har du også evnen til å sette deg mye mer inn i andres ståsted. Mange blander sympati og empati. At sympati, som enkelt forklart i min verden, så er det at hvis du sitter ved siden av meg og har det vondt, så vipper jeg i stolen din, og så får jeg vondt sammen med deg.
Men da blir jeg en dårlig støttespiller. Men hvis jeg sitter i min stol, lytter til deg, er der for deg, så tenker jeg empatien er der i stedet for sympatien. Mm. Sånn at det, jo stødigere jeg er i meg, jo stødigere er jeg i møte med deg også. Mm. Mm. Jeg kunne ikke vært mer enig. Jeg er veldig opptatt av kjærlighet selv, og jeg liker hvordan du på en måte bryter den ned til å bli litt mindre. For jeg tror det er noe, når du snakker om det, så resonerer det at alt blir så stort, og det blir så mye å gape over. Og hvor skal jeg starte? Ja. Og så snakker du om i dag. Hva trenger jeg i dag? Og vi endrer oss hele tiden. Altså, i dag føler jeg meg sånn, og nå føler jeg meg sånn. Mm-hmm. Så ringer jeg da, ok, pappa, hvordan går det? Skal jeg stikke opp, for nå trenger jeg å se pappa? Altså, at det ikke trenger å være sånn, det er en del av den store planen. Nei, ikke sant? Det er noe så enkelt som jeg er nettopp til 50 og er midt i overgangsalder, og jeg vet det, ene dans er jeg super happy, andre dans er jeg dritlei. Det handler ikke om noe jeg har gjort, det handler rett og slett om at kroppen min er ikke helt i balanse med hormoner. Og da er det noe med, ok, sånn er det nå. Jeg får ikke styrt annet enn at jeg får ivareta meg så godt jeg kan, for livet er komplekst. Og da er det mer enn nok å forholde seg til det som skjer i dag, og ikke hva som skjer om et halvt år. Vi kan sette oss noen drømmer og mål, men jeg tenker at begynn i dag med det som er akkurat nå, så gjør det mye enklere for deg. Hva føler du er hovedbudskapet i denne boken, og grunnen til at du skrev den? Hovedbudskapet er at jo mer jeg jobbet i terapirommet, jo mer fascinert ble jeg over mennesket. Og at vi noen ganger er blinde for det fantastiske vi har i forhold til signalene i kropp, som uro, hvor fantastisk det faktisk er før det utvikles til angstsymptomer, fordi at det kanskje er noe du gjør, eller noe du har behov for å justere på, eller at de vondtene i kroppen din, at du har kjempe mye vondt i nakken og skuldre, er fordi kroppen prøver å fortelle deg, for det er en viktig del av deg, at hallo, nå holder du på med noe som du kanskje ikke har noe godt av. At de faktisk undervurderer hvor fantastiske vi er som mennesker, og at jeg vil hjelpe flest mulig til å se verdien i hele mennesket. Ikke bare det som gjør godt, men også det som gjør vondt, for det er ofte derfor en grunn. Ja, så du mener kroppen sier ifra når noe er galt, altså uro. Ja. Det kan starte med uro og bli til angst hvis vi ikke gjør noe. Mm. Og hvis du selvfølgelig har traumer som jeg har hatt og mange har gjennom livet, så er det klart at det kan sitte ting der som er veldig belastende, nettopp fordi at du ikke har hatt evne eller hjelp til å bearbeide. Så det er ikke så enkelt at alt som gjør vondt nå handler om hva som skjer nå. Men hvis du er på plass da, i deg selv, og har mye bearbeidet, og du kjenner at du har en god awareness på deg, og kan ivareta deg selv, så tenker jeg at de signalene som kommer da, er ofte viktige. Mm. Kraftfullt. Jeg har blitt veldig opptatt av kroppen din det siste. Ja. Hvor intelligent og genial kroppen min er. Fordi før jeg var ikke så opptatt av den, jeg var mer svevende, men nå har jeg kommet virkelig inn i kroppen og blir så imponert over alt den får til. Ja, så fint, for det tenker jeg at da, for det jeg også ser, det er at når mennesker får mer kontakt med, la oss si at du kobler huet og kropp da, så blir også oppmerksomheten din, eller awarenessen din blir også utviklet. Det er det jeg synes er så spennende, at veldig mange som kommer til meg, kommer kanskje fordi de har angst- og depresjonslignende symptomer. Lite energi, mye uro, mye kritiske tanker. Og så når de går til jevnlige samtaler og får bearbeidet ting, og får økt oppmerksomheten på hvordan de ivaretar seg selv bedre, så får de behov for å realisere drømmer de ikke visste noen gang ville ha. De får bedre oppmerksomhet på kommunikasjon mellom andre mennesker. De kan få mer det åndelige kontakt. Så det er liksom, jeg tror veldig på at når vi begynner å ta tak i selvfølelsen vår, så kan vi øke oppmerksomheten enda mer. Vi kan få til utrolig mye mer da. Mm. Det er litt den der peel the onion, altså ta. Ja. Fordi at vi ser jo ikke så mye hvis vi på en måte er i disse, altså fortvilelse, depresjon, at vi har på en måte kommet så langt da.
At vi er der. Jeg bare husker når jeg var deprimert, da var det bare helt flatt. Det tok lang tid for meg å komme ut av den suppen. Jeg liksom var fast i kviksand på en måte og var på vei nedover, og det var så seit å komme opp. Men ettersom jeg kom opp, så føler jeg på en måte at nå kan jeg ikke falle tilbake, fordi at jeg har skrellet den løken ganske kraftig da. Jeg har ikke grunn til å falle ned på en måte igjen. Men det, jeg la merke til det du skrev i boken, at når meningsløsheten kommer, er det fare på ferde. Og den bemerket jeg meg, fordi at det var nettopp den jeg kjente i depresjonen min. Ingen mening, ingenting betydde noe, alt var flatt, og det er forferdelig sted å være. Hva tenker du om det, at du skrev det? Ja, for det er nettopp det som er kjempeskummelt, at det er jo basert på terapipraksisen, da, men mennesker som, som ting er veldig vondt, så tenker jeg det er ikke da det er skummelt, det er når du begynner å kjenne på likegyldighet. Du har ikke noe... Du kjenner ikke noe mening med hvorfor er jeg her på jorda, hvorfor skal jeg leve, det er bedre om jeg forsvinner, det blir lettere for menneskene rundt meg. Jeg tenker at det er meningsløsheten som er skummel når du kommer dit, og da er det viktig hvis du opplever det selv, eller du opplever at noen rundt deg har det sånn, så er det kjempeviktig å ta tak i det og hjelpe dem og gjøre alt du kan for å få tak i den hjelpen de trenger. Så ja, det er nettopp det at når det vonde og det gode er borte, da begynner ting å handle om meningsløshet, som handler om det der eksistensielle, å være eller ikke være. Så det er derfor jeg er så opptatt av at vi skal favne både det gode og det vonde, for det er så viktig og sunt, sånn at vi har det i livet. Ja, nettopp, jeg skjønner. Og for meg så fant jeg at det var jo underliggende årsaker bak. Det tror jeg det alltid er. Jeg tror at det alltid er en grunn. Jeg husker da jeg var deprimert, så hørte jeg og leste på nett hvordan kom seg ut av depresjon. Og så var det noen som sa at det er fordi at du har suppressed your purpose eller desires. Leste mye på engelsk. Og altså ante jeg ikke hva slags ønsker jeg hadde for livet mitt i det hele tatt. For det var ikke så langt at jeg kunne liksom vite hva det var. Men det var noe jeg hadde undertrykket. Og jeg tror når du undertrykker så mye del av deg selv, så er det så plutselig du bare flater ut. Det skjedde meg, og husker jeg intervjuet også Vigdis Garbarek, og hun sa at ofte så er vi enten, eller vi er enten går mot angsten, eller vi går mot depresjonen. Angst og hatt liksom mye depresjon, fordi det kommer litt an på energistrukturen din og sånn. Men det er veldig interessant, fordi at når vi undertrykker deler av oss selv, så skjer det ting. Altså det er farlig da. Det er derfor vi trenger, sånn som du sier, uttrykk, altså kjenne på sinne. Absolutt. Og så tenker jeg at i den der depresjonen da, eller i meningsløsheten, da kommer du helt til det ensomme. Ikke sant? Så det er også det at jeg skrev den boka og ville hjelpe mennesker til å se verdien i seg selv, det er for at vi skal kjenne oss igjen i hverandre. Det at jeg delte terapihistorien var for at du skal kjenne deg igjen. Og ja, så det er ikke bare jeg som har det sånn. Og da tenker jeg at da begynner vi å se litt meningen igjen med følelsene våre, så de tunge periodene, og det at, åja, jeg er ikke alene, vi er flere. Vi har det som de fleste av oss. Da tror jeg at vi er med på å skape både fellesskap og åpenhet som demper skam. Nettopp, for det er jo skammen, tror jeg, som lå under depresjonen min, med skyld og skam. Ikke sant? Ja. Og som du sa, for meg var det også selvkjærlighet som dro meg ut av det. Ja, ikke sant? Så det er fantastiske og viktige ting vi snakker om nå også. Det er superviktig. Ja. Og for de som nå er single og bare, hvordan tiltrakk du deg mannen din? Altså, du har gjort så mye deg selv og hatt en humpete reise, og så kommer mannen i ditt liv. Vet du hva? Jeg aksepterte at, vet du hva, jeg husker, for det var jo veldig sterkt det der med den stemmen og kraften jeg kjente den gangen. Men jeg husker at, akkurat nå så er det greit at ikke jeg finner noen som elsker meg, for jeg skal elske meg.
Så jeg på en måte, jeg ble fra å lete etter han som jeg skulle elske, så begynte jeg å bli nysgjerrig på meg i stedet. Og da var det, det gikk ikke mange månedene, så var mannen i mitt liv der. Og han er jeg fremdeles etter 18 år, så vi har det helt, vi har som alle andre utfordringer i hverdagen, men vi har den genuine kjærligheten. Og den tenker jeg, den fant jeg også han fordi jeg hadde den i meg først. Fordi at før han så snudde jeg meg til disse mørke, mystiske, småkriminelle mannfolka, som ikke var så gode for meg, men når jeg begynte å se litt mer innover og bli mer glad i meg, så så jeg noe annet der ute, som jeg kanskje ikke hadde snudd meg etter tidligere, for da var det den avvisningen og den som var kjent for meg. Så at, jeg tror veldig på at hvis du fortsetter å gjøre det du har gjort tidligere, og du ikke finner kjærligheten, gjør noe annet, og begynn her, inni hjertet ditt først. Og jeg er ikke typisk klisjé-dame, men det er mye sannhet i klisjéer, det å elske deg selv før du leter etter noen som kan elske deg, den tror jeg veldig på. Veldig. Ja, jeg er jo veldig inspirerende. Veldig inspirerende, og på en måte gi litt håp da, fordi at vi trenger ikke da å gå der ute og jakte og lete, det er ganske slitsomt da. Ja, veldig slitsomt. Kanskje bare sånn. Energitappene. Ja. Hva sa du? Mm. Og energitappene, for da kan du få ting på din vei som bare er støy, og som på en måte bare bekrefter det som du kanskje tenker om deg selv, at du ikke har vært å elske. Så det å jobbe med din egen kjærlighet, og begynne med å utforske, ja, hva er det jeg trenger akkurat i dag, og ikke være så opptatt av å finne den store kjærligheten, da, men finne den hos deg først. Det var da ting begynte å skje hos meg. Menneskene i livet mitt, ikke bare kjæresten min, men venner. Jeg ble mye mer bevisst på hvem som gjorde meg godt. Ting ble så mye roligere i livet mitt, sånn at det er vel verdt å ta og utforske kjærligheten i seg selv. Trenger ikke å ta så lang tid heller, men det er noen å begynne, og ikke være så opptatt av løsningen, men ok, nå skal jeg bli kjent med hvordan jeg kan bli glad i meg, bli min beste venn. Vet ikke hvordan, men jeg skal begynne i dag. Veldig inspirerende, nesten som vi fikk en gratis terapitime hos deg. Ja, ja. Det er dere veldig lunt. Hva sa du? Ja, det er dere veldig lunt, sier jeg. Det er så viktig det temaet, så jeg kjenner jeg kan snakke i hundrevis av år om det her, for det er så utrolig viktig. Og du skriver på ny bok, du har kurs, fortell litt om hva du gjør, du har noe som heter Burdebert-klubben, ja, fortell litt om hva du gjør nå. Burdebertene, det er en medlemsportal med nesten 200 medlemmer, hvor de kjenner seg igjen i den sterke kvinnen, som ofte tar hensyn til andre, har veldig lite oppmerksomhet på seg selv, merker uro, noen av dem har møtt veggen, andre vil forebygge. Så det er et fantastisk fellesskap, hvor jeg ser at jeg tiltrekker meg de helt nydelige kvinnene som trenger hjelp til å finne sin egen kjærlighet. Og Burdebertha, det er et konsept som ble utviklet i terapirommet, fordi jeg er veldig opptatt av å finne bilder og verktøy som gjør psykisk helse forståelig. Og Burdebertha er den sårbare siden i deg, altså at når du, la oss si, ikke ivaretar deg selv så godt, og ikke tar så veldig hensyn til hva du trenger, da. Hvordan er du da? Noen kan beskrive at den delen av dem, hvis du gestalter den som en figur, da, at den blir usynlig, den blir grå, den blir vissen, mens min Burdebertha da, hun var veldig sint. Jeg har vært veldig sinna i ungdomsåret. Når jeg kom hjem til mamma og pappa, så var jeg rasende, fordi det var der jeg tok det ut. De skjønte ingenting. Men, så min Burdebertha, når jeg er utrygg, eller urolig, usikker, så blir jeg veldig sterk. Og da kan andre bli redde meg, ikke sant? Sina rynka og virke veldig bestemt. Så når jeg kjenner igjen at, oi, nå kommer Burdebertha, det er jo et slags verktøy, så vet jeg at nå trenger jeg å ta vare på meg litt ekstra. Sånn at budskapet mitt er at når
Du gestalter burdeberta og blir kjent med henne som kanskje forteller deg hva du burde gjøre, hva du ikke burde ha sagt, hva du ikke burde ha gjort, hva du gjør feil. Hun hele tiden kan peppre deg da, med ting du burde ha gjort annerledes. Så er hun den sårbare siden av deg, så når hun er sterkest, så trenger hun mest det hun fortjener minst. Sånn at det er et verktøy som hjelper deg nettopp med sunn selvfølelse, at du kjenner henne, oi, nå blir jeg hun jeg ikke liker å være, men nå trenger jeg meg mest. Og det begrepet burdeberta er jo litt humor i. Sånn at det er litt spenst over det, så blir det litt ufarlig også i forhold til å snakke om burdeberta. Og det erfarer jo jeg i møte med mine medlemmer, at de er uredde med å snakke om burdeberta, og jeg har online-kurs som lærer dem hvordan de skal bli kjent med den delen av seg som handler om sårbarhet. Så fint. Ja, veldig fint. Og litt sånn der ufarlig. Jeg er veldig opptatt av å lage konsepter som gjør psykisk helse ikke så skummelt og så alvorlig da, at vi kan faktisk, ja, der er burdeberta mi, hun er veldig søt. Veldig søt, knallsøt. Ja, sånn at det er noe med at den barnlige delen i meg kom mye mer fram jo mer jeg ble min beste venn. Så det også er et budskap at burdeberta blir søtere jo godere du er med henne, og mer spennende blir hun også. Men for noen så ser de bare en grått monster, ikke sant, som forteller alt det feil som er ved deg. Så det er en veldig, veldig fin metode hvis du er visuell og liker på en måte å se ting i bilder. Veldig spennende. Ja, hun får egen bok nå. Jeg har begynt å skrive nå, sånn at hun skal få sin egen bok. Og arbeidstittelen nå, jeg liker jo å trigge med titler. Jeg vet ikke om det blir den arbeidstittelen, men den er akkurat nå sånn stopp eller sleng deg i veggen. Fra å være din verste kritiker til å bli din beste venn. Sånn at vi får se om den endrer seg, men jeg så jo med tittelen på boka at den slo veldig an det å trigge litt da, med tittelen. Ja, jeg synes det er en viktig diskusjon, tema du tar opp, så jeg er veldig takknemlig for det, og gøy å dykke dypt inn i, fordi at vi har blitt på en måte programmert til at det er veldig viktig å være superpositiv, og i sosiale medier, alt er bare flott og fint, og vonde følelser er negativt. Og det er jo selvfølgelig balansen jeg er opptatt av, da, og den har vi jo egentlig snakket mye om i dag, for det er jo det andre er det begge deler. Ja, det er nettopp det, det henger sammen. Ja, sånn alt i livet gjør. Veldig spennende, jeg anbefaler varmt å få med seg denne boken. Jeg skal legge linken under og link til alle andre ting du også har gående som medlemskap og kurs og alt mulig. Tusen takk for at du kom hit i dag, og masse, masse lykke til med ditt fine arbeid og din spennende bok. Tusen takk skal du ha, Janneke. Veldig gøy å være med dere. Masse lys herfra, ha det bra!